Når det tid for å skifte ut turboen på din Challenger, bør du sørge for å velge en original Aggo-reservedel. Turboen en viktig del for din maskins ytelse. Med tanke på at turboen roterer med en hastighet på 150 000 omdreninger i minuttet, det åpenbart at selv det minste problem kan ha stor innvirkning på ytelsen, drivstoffforbruket og utslippet. Sammenlign disse to turboene. Til venstre ser du en original Aggo-turbo som bygget og testet etter originale Aggo-spesifikasjoner. Den godt og balansert og kjører på riktig hastighet og riktig temperatur, noe som bidrar til at maskinen yter maksimalt og at skadelig gassutslipp reduseres. Sammenlign dette med en uoriginal turbo. Den ser ganske lik ut som Aggo-turboen, men det den ikke. Den ikke helt balansert og kjører med for høy temperatur. Derfor går motorytelsen og drivstoffeffektiviteten ned. Selv en liten nedgang i den generelle motoreffekten fører til at det kreves flere omdreninger og mer drivstoff for å gjøre den samme jobben. I løpet av en driftsperiode på 1200 timer kan dette bety at du bruker opp til 4000 ekstra liter med drivstoff, avhengig av antall hestekrefter. Med Aggo kan du velge en ny eller overall turbo, i begge tilfeller en original turbo som bygget etter OEM-spesifikasjonen med full 12 måneders garanti på den komplette enheten. Turboene gjennomgår en komplett prosess med testing og kalibrering av eksperter på våre spesielle testrigger, og tilpasset din Aggo-maskin. Når du må skifte turboen din, bør du derfor gå til din Aggo-forhandler og be om en original Aggo-reservedel. Den beste og mest langsiktige løsningen for god ytelse og valuta for pengene dine.